Yeah! Nice! Woo! Wow. Yeah, Gary! Nice throw! Yes! Yes! Good job! No, he's out of it. Come on! Good job, Gare! Yeah! Yeah! 20 kroner, Lotte. Superfine premien. Skal denne over? Oh, det nære! Jeg snekla litt sånn på andre siden av hele banen til i dag. Kom igjen, tror du ikke? Well, not all they do.